og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. I dag så skal vi åpne månedens gurreboks, som er fin og lilla og ganske tung faktisk. Vi er hos Guro og filmer, derfor så er det litt annerledes. Men det var bare nå det passet best å filme. Hvis dere har lyst til å prøve Goodiebox dere også, så er det en link i infoboksen som gir dere 50% på første Goodieboxen. Det er en link som alle som abonnerer på Goodiebox har å dele med folk, så det er ikke noe som har med YouTube å gjøre. Goodiebox koster 279 kroner i måneden. Vi synes vi har fått den litt tidlig denne gangen, ja. Men det gjør ingenting. Jo tidligere, jo bedre, for vi er nysgjerrig. Ja, for det er 15 i dag, er det ikke? Jo. Jo. Det er ganske tidlig i forhold. Ja, vi pleier vel kanskje å få den på en måte neste uke, da. Ja, i hvert fall rundt 20. Alt er veldig lilla denne gangen. The Spring Fling Box. Oh, jeg ser noe som jeg er ganske sikker på at det er hvorfor han veier en del. Vi har fått noe fra Rituals. Jeg og Guro elsker Rituals, og vi elsker å få Rituals i en beauty box. Calming Foaming Shower Gel. Og dette er fra kolleksjonen The Ritual of Jing. I kalenderen var det den som vi synes var litt sånn mann herrelukt. Nei, for dette, den var svart, litt sånn i pakningen, tror jeg. Ja. Ja. Men den her lukta veldig godt, altså. Mm-hmm. Den lukta skikkelig godt. Jeg tør å påstå at dette er en full størrelse. Sacred Lotus og Jujube. Det er det søteste ordet ever, Jujube. Ja, men man hører det mer og mer. Jeg vet ikke hva det er, men det er søtt ord. Vi har også noe fra Hair Couture, Antonio Aksu, Sea Salt Spray. Adds texture and body for a super fresh beach look. Dette er ikke noe jeg pleier å bruke, men lukta det noe? Åh, hva lukta det? Det lukter veldig godt, det er ikke det, men ja, det lukter et eller annet man drikker eller spiser eller noe. Ja. Det lukter Fanta Exotic. Ja, det er det der. Mamma bruker en del sea salt spray for å få tekstur i håret sitt. Jeg bruker aldri det, så jeg kommer nok ikke til å bruke den her. Så derfor tenkte jeg kanskje inn til mamma. Men mamma har jo sin egen gurreboks, så det er ikke sikkert hun trenger tre, men vi kan spørre henne. Noe som jeg tror blir sånn morsom greie igjen. Vi har fått litt masker for dette området, jeg husker aldri hva det heter, og vi har vel fått igjen for puppen og sånn. Her ser det ut som det er bildet av en rumpe, så jeg mistenker at det er det der. Det er fra Frank Buddy. Guess what? You'll be naked in a minute. Men det er en original coffee scrub, så du må jo nødvendigvis ikke bruke det på rumpa. Jeg synes det kjennes ut som det er litt sånn der, at det ligger på en sånn, nesten sånn våtserviettaktig ting. Ja. Ja, jeg synes det kjennes ut som en maske. Det står at du skal gå inn i dusjen, og så skal du våte huden din, og så skal du grab a handful of scrub. Ok, så det er ikke på noe. Nei. Det er litt rart, det kjennes veldig sånn ut. Og så skal du da skrubbe den i sirkulære bevegelser, fra topp til tå. Så du la den være på i 3 minutter, og så skyller den. Jeg vil ikke tro at dette er en full størrelse, ellers er det bare sånn at du egentlig får flere i pakka eller noe sånt nå. Det kan være. Men jeg likte at ikke det nødvendigvis var spesifikt for et område, for jeg har ikke brukt disse andre maskene enda. Jeg skal prøve dem, men det er ikke akkurat noe når jeg må ha en maske på puppene, så er det ikke noe jeg kommer til å vlogge, liksom. Vi har noe fra Mud Masky. Dette er en vitamin A booster blue clay mask. Mud Masky har vi fått ting fra før. Ja, og det er veldig fint. Jeg har vært veldig fornøyd med de. Pore refining, smoothing, firming, tightening and brightening. Den gjør mye rart den da. Gjør alt med andre ord. Vi har også noe som vi må være veldig forsiktige med, for dette er et dyrt merke, og vi kan så vidt ta i det, for at det å ta i disse produktene koster penger, det er jeg sikker på. Det er fra Avant, og det er, jeg klarer heller ikke å lese det. Cocoa, hydrolyzed, walnut, copper, glycerin, tocopherol, age radiance, blue, volcanic, stone purifying, and anti-oxidizing cleansing gel. Hva skal denne brukes til? Husk det navnet. Sweep across the face, paying special attention to the eye and lip area if you are removing makeup. Det lukter veldig godt. Jeg håper å si, det er jo det du får beskjed om å holde deg unna. Så det er en eye makeup, altså det er en sminkefjerner. Neida, det er en cleansing gel. Men du kan fjerne sminke med den, og da skal du konsentrere deg på øynene hvis du skal fjerne. Og så står det også, avoid direct contact with the eyes. Så konsentrer deg om å ta bort sminka på øya, men ikke ta det på øya. Du skal jo ikke få det inn i øyet da. Siste som ligger oppi her er 2 gavekort, eller sånn rabattkoder ting. En på Rituals og en på Mud Masky, så det er noe som sikkert følger med de produktene vi har fått. Mm-hmm. Vi velger først hva vi er mest og minst fornøyd med. Minst fornøyd med først,
tar vi saltvannssprayen, bare fordi det er ikke et produkt vi bruker. Det er ikke nødvendig, for det er en utrolig fin størrelse. Ja, og det lukta veldig godt. Så, men det er bare det at det er ikke et produkt vi bruker, så det er litt vanskelig å være veldig spent på det. Mest glad for, eller spent på, Ritual Sofa, helt klart. Yep. Vi elsker morsom såpe. Hvis ikke jeg tar helt feil, så har jeg ikke prøvd noe fra den kolleksjonen her før. Vi fikk noe i kalenderen. Ja, men jeg har ikke prøvd det enda. Nei. Men det lukta utrolig godt. Skal vi se. Det første er da scrubben. Den koster 224 kroner for 200 gram, og vi får 20 gram, som er verdt 45 kroner. 45 kroner for den størrelsen her er faktisk ikke så veldig gærent, synes jeg. Den er 100% naturlig, vegansk og klar til å bruke sin magi mot kviser, arr, cellulitter og strekkmerker. Hvordan kan man bruke en skrubb mot strekkmerker? Ja, jeg vet ikke. Selvfølgelig, det sier jo ikke at det skal fjerne strekkmerker eller cellulitter. Det sier jo bare at, at de skal jobbe med magien. Så det kan jo bare være at det behandler det området det på kan, en måte. Det kan jo gjøre... Altså, det er jo noen strekkmerker som kan være veldig røde, for eksempel. Mm. Altså, det kan jo hende det kan gi det en svakere farge, eller noe sånt noe. I hvert fall, jeg tror ikke noe på noe særlig sånne produkter som påstår at de fjerner cellulitter og strekkmerker helt. Fordi at... Det er vel det å gjøre det mindre synlig. Det er vel ikke det å ta det bort, men det er det å gjøre det mindre synlig som er tingen. Jeg vil bruke den på albumen min, fordi at der er jeg ekstra tørr. Så har vi Avant Skincare. Ja, jeg tar veldig forsiktig inn, Guro. Fortell meg hvor mye han koster. Det her er det jeg ikke skjønner innimellom med prisen deres. Ok. Fordi at veiledende pris er 886 kroner for 100 milliliter. Mm, og vi har fått 50. Ja, og da står det at du får 50, som er verdt 677 kroner. Men hvordan kan det være mulig da? Altså det som er enten så selger de både 100 milliliter og 50 milliliter. Men hvis de da selger 50 milliliter for så mye i forhold til hva 100 milliliteren koster, så er jo det juks. Fordi at for meg da, så hadde 50 milliliter hadde vært 443 kroner. Ja, at halvparten av full størrelse. Ja, ikke 677. Nei, men det er som jeg sa da. Dyrt som bare søren, så vi tar nesten ikke inn, og så bare setter vi inn fra vårt, for det koster penger å bare se på den. Men uansett om den har vært 400 eller 600, så er det i hvert fall, den er jo verdt godt over det boksen koster. Jeg liker Avant-produkter. Mm. Vi har fått en del Avant-produkter i Goodiebox nå. Vi fikk vel, jeg husker ikke om vi fikk noe i kalenderen nå, men vi fikk det i kalenderen forrige gang vi hadde den. Ja, vi hadde noe nå. Det er bra produkter. Mm. Nattkremen deres er fantastisk fin. Er det produkter jeg noen gang i verden hadde kjøpt meg på nytt? Nei! Det er jo sånn, det er sånne produkter som du får i boksen, så du bruker dem, men mm-hmm. også tenker du tilbake på de fine minnene. For at du kommer alltid til å kjøpe deg en ny. Så er det Mud Masky. Den koster 489 kroner og er en full size. Ok, så vi har fått mer som koster penger i den boksen her da. Ja. 400 kroner? Mm. Da trenger du sikkert ikke veldig mye av gangen, vil jeg tro. Nei, det tror jeg ikke. Ja, for du skal ta på et tynt lag. Ja. Og når de sier tynt lag med masker, så pleier de å mene ganske tynt lag. Mm. Men det er jo en fancy pris da. Det er det. Og så er det The Ritual of Ying Shower Foam. Den er verdt 95 kroner. Og det synes ikke jeg er så veldig gærent for en sånn. Nei, og det er jo full størrelse som vi sa. Men 95 kroner, det som er problemet med dem, og det her har jeg Guro sagt før, er at når du har den, du trenger ikke å ta ut mye av gangen, fordi Nei. Det eser jo fordi det skummer. Men så er det så morsomt. Men så blir, for jeg husker første gangen jeg og Guro fikk, det var den røde, jeg husker plutselig ikke hva den heter nå, men det var den røde kolleksjonen. Og den husker jeg vi brukte opp så fort, fordi at du glemte litt om det at ikke ta så mye av gangen, så du sto jo med handen full av sånn skum og bare, ok, jeg kan lage en bodysuit med dusjåpa. Jeg har blitt veldig mye flinkere på det nå, for nå har jeg brukt disse foaming shower gelene en del. Men 95 kroner er ikke gærent, fordi de holder lenger enn du tror. Ja da. Til sist så er det da Sea Salt Spray. Den er verdt 169 kroner og er en full size. 169 kroner er egentlig ikke så gærent. Og du kan bruke den i både vått og tørt hår. Kanskje jeg har lyst til å prøve den? Ja, jeg ble litt sånn jeg nå. Jeg kan ta den i vått hår før jeg føner meg. Problemet mitt er at jeg liker best hårprodukter som jeg kan ta i vått hår. Mm. Jeg vet ikke om det er håret mitt eller produktene jeg har brukt tidligere, men når jeg bruker produkter som jeg skal ha i tørt hår, så synes jeg at det gjør håret mitt så fett så fort. Mm. Og jeg pleier å prøve å ikke ta det i røtten og sånne ting, men jeg liker best å bruke produkter som jeg har i vått hår. Og hvis jeg kan ha det her i vått hår, så lurer jeg faktisk på om jeg har lyst til å prøve. Kanskje det er en sånn type ting, eventuelt hvis du skal på sånn dag 2 eller 3 hår da, og du skal flette deg for eksempel, så kan du spraye den for å få litt sånn tak i håret. Ja,
eller når jeg, nå som jeg har begynt å sette opp håret sånn som du gjør, at du drar alt bakover, ja. Så kan det hende man kan bruke det litt. Men da kanskje vi skal teste det ut da, så kan vi heller gi den til mamma hvis ikke vi liker. Jeg tror faktisk jeg kommer til å gjøre det. Ja. Det var månedens goodie box. Du merker liksom det at det er, nå er, kommer det en ny sesong, du skal på en måte gjøre deg klar. Så veldig sånn hudpleie fokusert den måneden her. Det gjør meg egentlig ingenting, jeg synes det er veldig greit. Det var jo en heftig pris denne gangen, må jeg si. Verdien av boksen var bra. Vi kan ikke si noe på den. Nei. Legg gjerne igjen en kommentar og fortell oss hvilket produkt du hadde vært mest og minst fornøyd med. Hvis du har Goodie Box eller ikke. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!